kortikospinale forbindelser, altså de direkte forbindelsene fra hjernebarken til motoriske forhåndsceller. Hvordan er de organisert? Ut fra det jeg sa om at vi faktisk kan greie voluntært ved biofeedback å aktivisere og aktivere en enkelt motorisk enhet isolert i biceps, så skulle man jo tro at disse var ekstremt presist organisert med en til en fra pyramidebanenevroner som bringer den viljemessige kommandoen og ned til motornevroner. Men slik er det jo langt ifra. Det er ikke en en-til-en-mapping eller kartlegging i det hele tatt. Derover er det many-to-many. Det betyr at hvis man tar ett pyramidebanenevron i motorisk bark, og så følger man aksonen nedover, som man kan gjøre eksperimentelt på dyr, på aper for eksempel, så finner man at ett pyramidebanenevron sender aksongrener til mange segmenter, flere segmenter. Ikke bare flere segmenter, som da vil igjen styre ganske så forskjellige muskler, men også til mange forskjellige motonevroner og kanskje forskjellige muskler innad i segmentet. Nå kan det være forskjellig vekting, sånn at det har flest synapser på noen og mindre på andre, men altså hvert pyramidebanenevron virker på mange motoriske forhåndsceller. Det er det som er hovedpoenget der. Sånn. Så da må det finnes måter å raffinere og presisere dynamisk hvilken motonevroner som er viktigst akkurat i denne sammenhengen. Og da kommer det som kalles remapping, altså at man omkonfigurerer påvirkningen fra motorisk korteks ved tilbakemelding, sensorisk tilbakemelding fra musklene over i ryggmargen og videre oppover, om hvordan ting går, hvordan det står, hva som foregår. Men uansett så forblir det ganske mystisk, eller iallfall ikke så helt lett å forklare, hvordan et så tilsynelatende anatomisk uspesifisert system, upresist system, allikevel kan bli funksjonelt så ekstremt presist. Tenk på bevegelsene som håndbevegelsene til en fiolinist, som må være ekstremt presise hvis det skal være noe som det går an å høre på i det hele tatt. Og med veldig presis koordinering av massevis av motonevroner. Så vi vet det går an, men akkurat hvordan er fortsatt ikke helt klart. Jeg skal konkretisere litt mer denne sensoriske tilbakemeldingen og at den virker inn, så det blir litt mindre abstrakt. Dette er da forsøk som er gjort på aper, men det vil må regne med at det er akkurat det samme hos mennesker. Koblingen fra et sted i korteks til en muskel er ikke nødvendigvis konstant, men kan forandres av feedback, sier de. Stillingen til en kroppsdel modulerer styrken på den nedstigende kommandoen. Altså om du holder armen sånn, eller sånn, gir forskjellig sensorisk feedback og påvirker kommandoen faktisk til musklene. Og det skal jeg vise nå hva de gjorde for å undersøke det. Og der ser dere armen til denne apen. Og så ser dere kurver under EMG. Det er bare triceps som er med der nå, den røde. Biceps er på noen andre plansjer som jeg ikke har tatt med her. Og da ser dere armen strukket, og der er det altså en elektrisk stimulering et sted i motorisk korteks. Og i fiksert stilling albu, og så har vi EMG-responsen i triceps der. Og der ser dere ved den ekstenderte albuen, så er det ingen respons i triceps når du stimulerer motorisk korteks på et bestemt sted. Når den har litt mer refleksjon, nei. Så ser dere at i neste kurve at kommer en liten EMG-respons, og så ser dere videre ved videre fleksjon hvordan EMG-responsen i triceps øker og øker etter hvert som stillingen endrer seg. Så her ser vi altså at hva disse motonevronene til biceps gjør, det avhenger i høy grad av hvilken stilling
ledd det er i, og det er jo også hensiktsmessig sannsynlig i en total vurdering av hvilke bevegelser, hva som er målet for bevegelsene.